God signe førjar mot land sinja dit. God, tan øyne sanne god, Bibelen er god, kjemur ikkje a signa førjar tikkara land, så slange som førjar signa sodomi. Sagt du, nu det blivet stemme i jøknen at hatta veri signa, hatta veri gautidje. Enn ikkje i kyrkjennom, men løgtingsfølge som føringar hava valgt, som omboa følge hava stemma til her jøknen i år, og god i himmelen, Bibelen er god, han øyne sanne god, han kommer ikkje a signa førjar. Han tar alda nu av materiellar velferd, hon kan fortsette nokre år trett, men fyrdla søytene fortsette føringeren etter til banan han nu valgte genga, så kommer han at hesta øying og sorlan, og til han selv be og ta færen fra Guds hånd. Loika vust som god og i himmelen dømte Sodom og Gomorra, og i sand og øsko, kolvelte tar steinar, avdømte tar vi en kvølving. Han sette tar boinar fram som et fyredøme og et eksempel, fyrir tøymen som i ettertøyene, som her etter 17 tøyene, føra livet av godlige, og til atla dit ikon. Og så røysas dit god signe førjar mot land, det kommer han ikke å gjøre. Han kan signe og verja teg som hava trea og hjertan ivret her, og som standa til i møte, som ikke er sodomitta signarar, og i sånne hjersta, det kan han verja til hans folk. Men er du en sodomitta signar i din hjersta, så kan du synja god signe førjar mot land, og god signe med og møyne, så gæl du vilt, han kommer omgang til å gjøre det. Du er at forbanna helvetes baden, gjørst du det, og du øyer helvete i vanto, og du er en satans unge. Det er hva du verst. Det skal du høre av mer. Det skal du høre av mer. Og jeg vil ikke hona ut der. Jeg vil ikke hona ut tusen du vil hona ui. Jeg vil anstigt fire ter, og det er god øysene. Ja, du er vrøyen av baden, Guds vrøye kvuller av der. Ja, du vil ikke tryggva, og du vil ikke akta gledebåskapen. Er du en sodomitta, signar ut din hjärsta sort et helvetesbaden, og en Belials sonur, det er hva du erst. Og det vil jeg bo der, det måste vende omfra. Men lusta du etter tom allmenne rødden og fjallmyllen og det, mer enn hva du leser til King James Bibel, så vil du dolkaver, og du vil i øverdan, du vil høyla dolkaver, du vil ikke ordan. Du kanst ikke annet enn enda ved at være et helvetesbad med lust etter tog. Du er satans røtter, og det, fjallmilaner og kringvarper. Det er hva det er. Når jeg vender om, og statt vi gode, og leste under Bibel, god er avbrøyter, så som han dømte Sodom og Gomorra, og i 1. Mosebok kapittel 9, han sette der fram som et fyredøme fyrir tøymen som i ettertøyne fra livet av godlige stender til Judas, vers 6, Judas er på 1 kapittel, og i 17. Peter, kapittel 2, vers 6 og 7. Du kan lese det. Ja. Og i Romerbraun 8 stender til at det er øysene de som har hona uidui. Det er ikke bare de som gjør det, men de som har hona uidui, de er innvavstrei inn i det samme. At det er alt et størst spinnevev som Satan spinner i det. Og det gonger ut fra hver, ut fra New York og Kvitehusene. Her er Satan høvestø. Høvestø. I alle for meg en Obama sett her. Så duntrande. Så duntrande. Nei, den øyneste ljóskjeldan til sannløyga og evjan sannløyga til heilige Bibelen, føreska King James. Det Guds røyne år som nu kommer ut, som du finner. Hefur du ikke finner henne, så kan du be om henne, så skal senda der henne. Eutjebis, hun kostar ikke, hva er så odla så?
Ja. Nei, god, kommer ikke signa førjar så langt som føringar signa til syndene som ikke ringast i bøkene. Og Jesus sier, tar han tog seg om, tar spurt han hva er tegnet for den atterkommer, så gav han han i 28, jeg har talt 28 tekken i Matteus 24. Og han sier mittelen Anna i Matteus 24, Markus 13 og Lukas 21. Legg tar kapitlene skjema, les det, og så her først og holdene. Han sier til at det er en menneskesonen kommer atter, for å være ans og det er være bønt og en god øyte Sodom og Gomorra, og bønt og en syndaflauen kom. Og han dømeren som nå stender for framman, han er ikke ved en flau, han er vi elde. Gud kommer at øya alla hjørna vi elde, og jeg trykker at det er vi en atomholocaust. Så gjør det klaren til å svoja gale. Gud kommer at brenna det opp, og heva det i helvete, og her som det brenna vi her. Og i allar ever. Det stender så sånn av Petrus brev, at han gav dem en evian refsedom av elde. En evian refsedom. Evian refsedom av elde. Er han evig, så brenner det enn. Og det gjør det. Vend tog om.